Ah, então não vemos. Må vi fortsatt sikkert litt mer. Man skal vel gå litt bort igjen, tenker jeg. Ja. Jeg rekner med den du ser fremme igjen, den Lakavassklumpen. Den innersen? Ja. Nei, ja, helt borte så er Lakavassklumpen spissen. Helt borte sånn det? Ja. Okay. Så er det bortre setefjellet. Det er nordre da, og så er det den hitre setefjellet. Så den lågassen er noen kjent med tversk. Ja. Altså, vi går oppå der. Så vi skal jo midt imellom de to. Ja, vi skal det. Det er et styrt hit da. Vi, som sagt, når vi kommer fram med flere camps, så vil vi komme i helhet da. Ja, vi har det. Ja, ja. Det er ikke en hyggelig tur enda, liksom. Nei, jeg synes det var... Det var litt rolig å være tidligere igjen, men... Endelig fram! Yes, da har vi endelig kommet fram. Vi har gått i en par timer. Ja, par timer. To og en her time. Og det er jo finere enn hva vi kunne ha forestilt oss. Helt nydelig altså. Så nå er det to stenger ute, så jeg bare har slå opp camp. Så er vi i gang. Yes. Da blir det en karsk. Da blir det en karsk. Yes, det var førsten på landet. Fikk jeg ikke filmet, men fin øvrig, 3 og hvert hekto. Og feit og fin. God kveldsmat. Herlig. Mwah. Thank you.
har ikke fått noe fisk på teip. Men vi har fått noe fisk. 4 hekto, 3,6 og 2. Da blir det kveldsmat. Herlig! Mygg i kjeften. Men da sjekker vi nattutsetta på en annen kjenne. Og ei fisk, så den skal vi ta på den. Må jeg bore det? Vi floka opp. Det er noe tidligere at oppa mye skjer, altså. Får du opp henne? Den var ikke så stor. Den er stor nok. Det hadde vært en liten badetur. Jeg er spent på hva Mette bringer. Ja, den var ikke så stor. Litt over 3 hekto. Det var vel en badetur for det, men det var jo ikke min da. Det var jo Espen sin fisk. Ja, la kope den. Men trivde det fra han, ja. Det er noe ut. Ja da! Yes!
Se der! Det var fin, det. Ja. Samme størrelse som tidligere. Ja, 3 hektar. Ja. Herlig! Det var borti. Ja, det Nå er det litt leir oppå her nå. Yes! Jeg filmer. Ja, ser du det? Ja, unnskyld. Nei, ta kamera. Det er litt mindre, tror jeg. Men da, rødbrekket var nydelig, altså. Eller? Hjemme! Kjenn den! Fint ser det sånn igjen. Det er jo å vinne seg rundt, han. Ja, han gjorde det mye nå, hvis da. Vet du om han er bitter på, eller? Og samme størrelse. Ja. Den tatt seg fast, da. Høyt og god, vet du. Det er som oss. Yeah.
Kjempefin fisk, da. Ja. I dag har vi slutt helt Norge, da. Det er bekket her, ikke vunget. Tror du det er bedre, ja, gutt? Ja. Sikke! Ah. Få se. Og bedre stor og fin, ja. Det er bra, gratis. Takk. Størsten på turen. Det var liksom... Ja, den har ikke slett, men den vil jeg heller. Jeg skal storfisk, for det er småfisk. Jeg rekker ikke å gjøre opp fisken, vet du, finne bit på ny. Ja, nå var den verste i bete nå. Det er femte fisken sånn på kast nummer 8. Ja, det er fantastisk. Og rett tidspunkt å hitte fisk på. Fisk nummer 6 siden vi kom hit for en og en halv time siden. Yes, da tror den hittet det største. Fikk ikke selv fight med på filmen, men 7 er det hekt også. Så nå begynner vi å snakke finfisk, så nå begynner vi å like oss. Den er kos. Det er fint i Verdalsfjell da. Hvor mange fisk har du fått nå, Alter Erik? Jeg får på henne, så er jeg nummer 9 nå da, på en times tid. Gjennomsnittsvekt, 4 hekto. Mellom 3 hekto og 4 hekto, tenker jeg. Da. 4 i hvert fall. 4 hekto igjen nok, ja. Kjempefisk. Igjen. Støpt i samme form. Kom igjen.